Der har vi selve redneck-rebellen, vet du, med kjæra foran seg. Eller bak seg. Og ser du slapp ut? Ja, jeg er litt, men det er mat på gang, vet du. Ja. Da kommer det ny energi, vet du, Roger. Det er nettopp det. Og så, vi er jo ikke mer enn oss to her. Ja, og vi er noen til. Ja, visst. Er en del. Nå blir det snart mat, Roger. Innom en time så er vi klare. Ja. Så har vi sklia som har blitt laget her i dag, da. Her skal de jagge skli og ha det moro i en av dagene. Men gjengen har jo fått besøk av helgen. Det blir 17, ser du. Å, æsj, det er så guffet. Så har vi en som står der og griller. Så har vi så gærningene bak her, så står det og venter på. Maten. Så har vi en yksakokkpakke der. Vildsvinmaten, middagen begynner å bli ferdig nå. Ja, nå begynner det å bli bra, Roger. Ja, ser veldig bra ut. Vi har noe jævlig mye kjøtt å grille, så kan vi bli stående her i natt, men... Ja, ja, men gjør det nå. Da har vi godsakten oppi. Ikke den der, da er jo vitsen vekk. Dette blir jo bare rør, da. Ja, det blir bare rør, jeg bare rører. Ja, og så sitter resten av gjengen der nede og venter på at det skal komme. Og det er jo... Nei, det blir dårlig. Stemningen er på topp her. Der har vi en som heter Damdam også. Hei, hei!